Også en annen greie som slår meg nå er jo at det du opplever med å gjøre det greiene her er jo massive følelser. Definitivt. Altså i løpet av sekunder så kan du gå fra å være ekstremt redd, ukomfortabel, usikker, og så bestemmer du deg, og så gjør du det, og så har du helt sikkert et vanvittig kick når du ligger og vaser ned i det kalde vannet når du går... Stemmer det? Ja, det høres veldig kjent ut. Får du en sånn endorfin, adrenalin? Ja, er du lykkelig liksom, når du har gjort et sånt hopp? Jeg trenger ikke engang å gjøre det så veldig ekstremt. Altså, senest i går, nå har jeg litt sånn kutt rundt omkring, for jeg var og badet i går. Det var ikke hopping engang, men jeg gikk, det er 30 minutter på truget inn i skogen til en sånn foss som jeg vet om. Ingen folk i nærheten, bare meg og bikkja. Elghund, så jeg. Elghund, ja, det stemmer. Nydelig. Og jeg hadde egentlig ikke en plan om å bade, men jeg hadde en sånn i baktanken min. Men det er sånn, det alt jeg egentlig hadde lyst til å gjøre var å dra hjem, for jeg hadde vært på jobb, så jeg ville dra hjem og jeg ville sove. Men det var sånn her, jeg vet ikke hva, jeg må lufte bikkja, vi tar den gårdturen her. Og jeg visste at jeg gikk til den fossen, så i bakhånden mitt var det sånn her, hvis du er jævla kul, så bader du her. Men en annen stemme i hodet mitt sa at dette gidder du ikke å gjøre, fordi hvorfor skal du gidde å gjøre det her når ingen ser på, det er ingen kamera, og du er helt fett alene og sånt. Men jeg gikk nå dit da, og så er det sånn her, jeg bare begynner å kle av meg, og så prøver jeg bare ikke å tenke på det jeg skal gjøre. Og så går jeg ut, og så svømmer jeg inn i isen, og så bryter jeg meg gjennom isen, og da kommer jeg opp, og det er sånn her, å, det her gjør vondt, jeg må ned en gang til, og så går jeg under en gang til, bryter meg gjennom isen, går opp, og så stiller jeg meg liksom, og der har jeg lagt klærne fra meg. Og den følelsen som kommer da, er sånn, jeg sto, det ser jo helt psykotisk ut, for jeg står alene i skogen og ler. For meg selv. Ingen som ser på, ingen kamera, ingenting, men jeg står der midt i skreven og ler. Fordi den følelsen er så god, sant? Og det er bare, så det trenger ikke å være så ekstremt. Men det, jeg gjorde et eller annet som jeg ikke hadde lyst til å gjøre. Det var vanskelig, det var kjipt, det var kaldt, men jeg gjorde det lell. Og den feelingen jeg fikk etterpå var bare helt nydelig, sant? Så det er på en måte den jeg jakter litt. Ja. Og det kan jeg finne i veldig mye rart. Så hva det neste blir, om jeg kommer til å drive på med dødsing for alltid, det vet jeg ikke. Men jeg blir sikker å finne et eller annet som gir meg en mestringfølelse. Det er på en måte bare den jeg leter etter. Så. Ja, jeg elsker å høre det. For jeg tenker jo så ofte at det er de gode følelsene vi jakter etter. Mm. Vi mennesker gjør utrolig mye for å få de gode følelsene, og for å unngå de dårlige. Mm. Men du er for meg et sånt levende bevis på at hvis du skal få de euforiske, mest fantastiske følelsene, så må du også kjenne på det motsatte. De henger gjerne veldig sammen. Helt klart. De fleste er jo liksom i det komfortable mest mulig i løpet av en dag, og i løpet av en uke, og i løpet av en måned, og kanskje til og med i løpet av et år, mest mulig komfortabelt. Ja. Men da får du aldri satt på spissen da, de helt fantastiske, nydelige følelsene heller, du får det ikke. For å få de der følelsene, så må du gjerne ha kjent på det der skikkelig ubehagelige også. Mm. Og det er det du søker da. Jeg søker det, ja. Og i Norge i dag så må du nesten søke det aktivt, ikke sant? Ja, det er ikke noe som kommer til, altså vi lever jo veldig behagelig liv, hvis det er det du vil leve, men å leve et veldig behagelig liv er veldig statisk og kjedelig. Og det er sånn, du kan banne på hvis jeg hadde dratt hjem i går, uten å dra ut og gjøre de tingene der. Det hadde vært en dag jeg aldri hadde begynt å huske. Jeg hadde aldri husket gårdagen. Det hadde vært bare forsvunnet i tidsstrømmen av kjipe dager. Som, ja. Mens på grunn av at jeg gjorde den ene simple tingen her, så er det sånn her, ok, det var en ny sånn lærdom. Nå vet jeg det enda bedre, at hvis jeg bare gjør det her neste gang også, så neste gang det kommer en kjip ting som jeg vet at hvis jeg gjør det, så blir det bra, sant? Men når du da vurderte å bade, tenker du på følelsen du har etterpå? Er det det som driver deg til å gjøre det? Du vet at du får tilbake? Ja, jeg vet jo det. Og det er jo på grunn av at jeg har gjort det her så mange ganger. Og det som jeg har forklart før, jeg har en lillebror som jeg drar med på tingene til. Og du merker, eller generelt folk generelt, du merker det når folk ikke vet at den gode følelsen kommer. Alt du ser er det kjipe som skal skje. Og du står der og prøver å resonere deg frem til hvorfor skal jeg gjøre denne kjipe tingen? Og du klarer ikke å se noe grunn til å gjøre det. Det er sånn, det her er bare dritt. Kan ikke vi dra hjem i stedet? Ja. Men det er sånn, hvis du har gjort det et par ganger, og du husker hvordan du følte det etterpå, så bare tenk på det, så skjer det, sant?
Ja, for det er litt det samme som du, hvis du vurderer å ta deg en løpetur på kvelden, så er jo valget mellom skal jeg ta meg den, skal jeg gidde å gå ut og bli kald på nesa nå, eller skal jeg ta sofaen, ikke sant? Ja. Mens du flytter det til at du vet at følelsen etterpå blir nydelig. Men der er jeg jo litt heldig også da, for jeg har jo på en måte lært meg at det kommer. Du har bevisene. Jeg har bevisene, jeg vet det inni meg. Du så, har erfaring, ja, men det der synes jeg er. For som du sier, det behøver ikke være ekstremt, men for en lytter som hele tiden søker det komfortable, så forteller du dem egentlig om en veldig fin mental teknikk da. Ja. Og det er noe med å stole på at følelsen, hvis du ikke har flyttet grenser noe særlig da, så må du bare stole på det du sier da, med at det er verdt det. Det er en fantastisk følelse etterpå. Det er nesten samme som noen sier at hvis du ikke vet hvor godt det er å være i god form, så må du stole på han som er i god form og si at det er verdt det. Altså, du synes jo ikke det er gøy å dra på gymmet hver eneste dag du heller, men du vet at den følelsen kommer, og den er, du stole på det da. Det er jo en ting, det er sånn, folk som ikke gjør det her aktivt, har en tendens til å tenke at folk som gjør det aktivt, bare liker det hele tiden. Ja. Synes det her er dritfett hele tiden. Men realiteten er at det er jo ofte like kjipt. Altså, jeg har suttet i bilen min utenfor treningssenteret og sett på døra til treningssenteret i 20 minutter og bare, vet du hva, jeg orker ikke i dag. Men så gjort det, og så vært sykt fornøyd med at jeg gjør det. Ja. Og det slår aldri i feil. Det er bare... Ja, du minner meg om han David Goggins. Ja. For han hadde en uttalelse her, jeg så han på en eller annen filmsnutt, hvor han sier at, jo, det var hos Joe Rogan, så sier han at, ja, men det er jo mange morgener, for han løper hver morgen, ja. Og så sier han at det er mange morgener at jeg sitter og ser på de der joggeskoene og lurer på om jeg skal gidde. For det er som du sier, veldig mange tror at han er motivert, han. Han har det, liksom. Det er noe som er omtrent medfødt. Men det er godt å høre at du også kan kvie deg, eller ikke alltid har lyst, da. Jeg tvinger meg til å gjøre veldig mye ting. For jeg vet at det er liksom, til syvende og siste det jeg vil. Men å være motivert, det er en løgn, altså. Det er for at, ja, du kan være motivert enkelte ganger. Og jeg er mest motivert etter at jeg har gjort noe. Sånn, si etter jeg har dødsa en gang, og jeg har filmet den tingen, og det blir jævla kult, og jeg er fornøyd, og jeg hadde det gøy. Da er jeg motivert. Ja. Så går det i ukes tid, og så er det sånn her, jeg har egentlig ikke lyst, det gjør vondt, det er kaldt, det er kjipt. Ja, jeg tror det er et kjempegodt poeng. Jeg tror det med motivasjon er litt sånn farlig, fordi at mange tror at de skal være motivert. Altså, jeg skjønner jo greia da, men er, motivasjon er gjerne noe som kommer etter at du har gjort det. Så det å søke motivasjon er jo liksom slitsomt. Ja. Men du har klart å lage deg noen gode vaner og rutiner, og du har liksom laget deg en tankeprosess som gjør at du veldig ofte lykkes med å gjøre det som er ubehagelig da. Jeg har noen failsafes, ja, som tvinger meg å gå det. Jeg føler man må ha det. Hva har du kalt det? Noen failsafes. Noen ting jeg har satt meg i hjernen min som bare sørger for at, hvis jeg, at jeg bare får det gjort uansett. Så. Kult, altså. Det er veldig inspirerende. Jeg tror du kan bli en sånn super inspirator for veldig mange. Jeg tror du kan bli en global hit, altså. Tror du? Jeg tror det. Ja, mark my words, altså. Jeg, ja, det er bra.